Ja, god dag, god dag. Velkommen til webinar. I dag er tema klimavennlig mat og matsvinn. Og mitt navn er Peder Tellefsdal. I dag er en litt sånn glittrende dag for dette tema. Vi har da publisert en flunkende ny veileder på miljøkommune.no I dag. Jeg har lagt lenke til den I chatten, så den oppfordrer alle til å inn og titte på etterpå. Der praktiske tips og råd til kommuner som ønsker å gjennomføre tiltak innenfor dette temaet hos seg. Den håper jeg dere vil ha glede av. Så I dag har vi et spennende program. Vi skal starte med Liv Heide. Hun miljørådgiver I Indre Fosen kommune og skal fortelle om prosjektet deres klima smart skolemåltid. Og så tar vi noen spørsmål til henne, og deretter skal Sven Mo Bjørnsson fra Aske kommune innlede om Aske kommunes arbeid for å redusere matsvinn gjennom deres prosjekt Matvinn. Programmet blir da som følger. Vi startet som sagt med Liv Heide. Deretter tar vi noen minutter med spørsmål fra dere. Så går vi over til innledning nummer to, og nå en ny spørsmålsrunde. Hvis det blir ekstra tid, så tar vi noen spørsmål til begge innlederne til slutt. Litt praktisk info før vi drar I gang her. Oppe til høyre på skjermen deres, så kan dere skrive inn spørsmål der det står spørsmål, eller questions hvis dere har engelsk innstilling. Alle spørsmål skrives inn der. Hvis dere har andre kommentarer eller spørsmål om det tekniske eller hva det skulle være, så kan jeg skrive det inn på chatten. Praktisk info fra oss også legges eventuelt inn under chatfunksjonen underveis. Og oppe til høyre så kan dere også ta fullskjermmodus, sånn at dere ser presentasjonen enda bedre underveis. Det vil jeg anbefale å bruke den funksjonen. Men da vi klar til første innleder, som Liv Heide. Og vi gleder oss til å høre deg fortelle om klimasmart skolemåltid. Vær så god, Liv Heide. Takk skal du ha. Det står klimasmart skolemat I Rissa på presentasjonen, og du presenterte meg fra Indre Fosen, og det skjønner sikkert at det handler om en kommunesammenslåing. Skal ikke si noe mer om det. Men si litt om vårt utgangspunkt, fordi vi var allerede gått I gang med et prosjekt som heter Rissamat-prosjektet, som handlet om organisasjonsutvikling og dermed drev med aksjonsforskning. Tema for det prosjektet var mat for bedre mestring og trivsel I skolen. Og gjennom det prosjektet så hadde vi kontakt med forskningsmiljøet. Vi lærte å bruke nye metoder. Den metoden vi jobbet mest med heter design thinking. Den skal jeg si litt mer om senere. Vi valgte å bruke en modell som heter quadruple helix-modellen. Og det en modell for innovasjon, der det skulle være et samarbeid mellom forskningsmiljø, næringsliv, det offentlige og frivilligheten. I det prosjektet så valgte vi å bruke skolemåltid som tema. Og da var økonomi en utfordring. Hvordan kan vi få til et måltid så billig at alle har en mulighet til å benytte seg av det? Samtidig som vi jobbet med det her, så hadde det lokale renovasjonsselskapet fokus på det med å redusere kasting av mat. Og de tok kontakt med oss og ville finansiere kokker for å få til et måltid til hele skolen som var laget av bare mat som var gått ut på dato. Så klimasmart skolemåltid. Det skulle altså redusere matsvinnet gjennom å bruke matvarer og råvarer som ikke ble solgt fra butikker og primærprodusenter. Samtidig så skulle det gi opplæring og aha-opplevelser til elevene som gjør dem I stand til å vurdere hva slags mat som trygg å spise selv om den gått ut på dato. Målet var da selvsagt å redusere mengden matavfall. Men samtidig å finne en finansieringsmodell for skolemåltid som gjør det så billig at alle har råd til å benytte seg av det. Det klimavennlige med det prosjektet her var altså at maten den skulle spises I stedet for å gå I søpla.
Vi hadde allerede et system av skolemåltid, og vi valgte å bruke den samme arbeidsgruppa som prosjektgruppe. Det var en bredt sammensatt gruppe, og det var den gruppa pluss Fosen Renovasjon som sto bak søknaden til Miljødirektoratet. Vi hadde opplevd at design thinking var en god måte å jobbe på. Det handler i korte trekk om at en skal teste ut og gjøre justeringer underveis i stedet for å legge opp veien før en begynner å gå. Og da er det viktig å ha med de som er praksisnære, de som er nærme det problemet som skal løses. Og i det prosjektet her da, så vi jo for oss at det var det her med henting av varer, håndtering av varer, og en del sånne ting som vi måtte teste ut, og som det var vanskelig å finne ut hva vi skulle gjøre før vi hadde startet. I og med at vi hadde en godt fungerende prosjektgruppe, så gikk vi rett på. Vi hadde beskrivet i søknaden at vi skulle gå til kjedeledelsen før vi gikk til den lokale butikken for å få forståelse for at det, å bruke denne ressursen inn i skolen var en god idé. Vi valgte likevel å gå til denne regionlederen da, i Coop-systemet, og han sa det at det er ingen grunn til å gå videre opp i systemet med det her, for det med å redusere kasting av mat er så godt forankret i alle kjeder nå, at det er bare bortkastet av tid. Så han tok det med seg til regionmøtet for alle Coop-sjefene, og vi ble sendt rett til den lokale Coop-butikken og fikk beskjed om å bare henvende oss til sjefen. Det gjorde vi, og de var positive, men både regionlederen og den lokale lederen var for så vidt opptatt av at det skulle være en vinn-vinn-modell. Sånn at vi fikk ganske klare beskjed om at det var ikke snakk om å få noe gratis her. Når vi da var og snakket med butikksjefen, så snakket vi jo helt konkret om hva slags varer er det mest tilgang på, hva slags måte kan vi gjøre det her på, uten at vi får brudd i kjølekjeden for eksempel, og sånn, vi forhandlet litt om pris og sånne ting. Vi fant ut at det var lurt at prosjektlederen hentet varer i starten, for å finne ut det her, hvor er flaskehalsene, hvor er det, hva er det som gjør det her vanskelig, eller er det veldig enkelt? Og de måtte jo selvsagt jobbe tett med kokken. Vi hadde jo for eksempel en episode der prosjektlederen kom fornøyd til skolen med dagens fangst, og kokken sa, men hva i all verden skal jeg med alt her? Og da måtte vi jo selvsagt justere oss inn, både prosjektleder og kokk, og se mulighetene sammen. Samtidig som vi jobbet med det her, ble det sendt et informasjonsbrev til alle heimene om prosjektet. Og da benyttet vi jo da anledningen til å skrive noe om hva klimavennlig mat handler om. Det vi har kommet fram til da, at vi kjøper ferskvarene dagen før det gjenger ut på dato til 40% reduksjon i pris. Da får vi tilgang på alle varene før de legges ut igjen i hyllene. Da ligger det samlet inne på kjøla, og vi tar det ut og legger det rett på frys på skolen. Og da må en jo ofte samle en stund før det blir nok av en vare til et måltid. Vi har endt opp med at det er kokken som henter varene. Dersom vi skal ha brød, må vi avtale dagen før, slik at det ikke kastes i konteiner om kvelden. Vi betaler litt for gårsdagens brød, og så skjer vi det opp i butikken. Det var en av de tingene vi fant ut som var veldig, veldig tidsbesparende. Det er elevene i arbeidslivsfag som lager måltid sammen med kokken en dag i uka. Og så er det representanter fra frivilligheten og NAV som gjør det en dag i uka. Sånn ser menyen vår ut. Og som dere ser, så er den delt inn i småtrinn, mellomtrinn og ungdomstrinn. Og det er fordi at vi oppdaget det, at det var ganske stor forskjell på det elever på småtrinnet synes var veldig godt, og det elever på ungdomstrinnet synes var veldig godt. Så det er en del i det å redusere matsvinnet på skolen. I tillegg så ser dere at det står klimasmart måltid på noen dager, og det betyr ikke
at det bare de dagene det blir servert denne typen mat. Men det er en slags joker, fordi at det er vanskelig å planlegge en meny når ikke du vet hvilke varer du får. Så de dagene så blir det laget mat av det som må brukes opp. Ja, litt om erfaringer vi har gjort oss. Det er kanskje selvsagt, men jeg tenkte meg likevel at enkeltpersoner har stor betydning, og at det er viktig å ha gode medspillere. Og da har vi opplevd at det er bra å ha en stor prosjektgruppe, for da er det mange å spille på. Vi har erfart at de klassene, altså mat- og helsefag og arbeidslivsfaget, som er direkte med involvert i prosjektet, de er det lett å engasjere, men det har vært vanskelig å få engasjert hele skolen. Vi fant ut at det ikke fungerte at frivilligheten hentet ut varer. Årsaken til det er at de frivillige vi har med i prosjektet, de vil gjerne være med og jobbe kanskje en dag hver tredje uke eller en gang i måneden, og da ble det veldig mange involverte inne i butikken hvis vi skulle bruke dem. Og i tillegg så var vi litt redde for å bruke dem opp, rett og slett. Så vi fant ut at det mest rasjonelle er at kokken som kjører forbi butikken på vei til jobb hver dag, gjør det her. Hun vet hva slags varer hun vil ha, sånn at det ja, var egentlig ganske åpenbart etter kort. Ja, klimasmart, det hørtes veldig skummelt ut for noen elever i starten. Det var faktisk så skummelt at en del elever tok med seg ekstra matpakke for sikkerhets skyld de dagene det sto klimasmart på menyen. Det løste vi med at kokken laget ekstra god mat de dagene. Sånn at nå er det sånn at det er mange elever som sier yes, i dag er det klimasmart. Nå er det spent på hva det skal være. Vi har jobbet med det her på to skoler, og vi opplever at kjøpmannene er veldig forskjellige, fordi om det er positive å legge til rette. På den ene butikken har de fått mat gratis, mens på den andre butikken har vi måttet betalt for det. Og jeg tenker at vi har vært litt for snille i forhandlingene med den butikken der vi har måttet betalt. Men vi har vært veldig opptatt av å beholde et godt forhold, og at de ser litt denne vinn-vinn-situasjonen for å være positive til at vi kommer og henter varer. Men jeg tenker jo det at vi kunne godt fått gratis gårsdagens brød, for de gjeng rett i konteineren i store mengder. Og det er et stort potensiale. Mat til 230 elever to dager i uka, det tek unna kun en liten del av det som er tilgjengelig på vår nærmeste butikk. Vi har erfart at grønnsaker er krevende. Da må du ha et mottaksapparat med en gang som videreforedler det, for det er såpass på vei til å bli ordentlig dårlig. Samtidig så krever det mer av butikken, for de må sortere det som kan brukes videre og det som ikke kan det. Det er veldig lite tørrvarer og frysevarer. Det er veldig mye brød og er jo ganske mye kylling. Men det varierer veldig hva og hvor mye som det er tilgang på. Og at det er viktig da, å ta bare det en vet en har bruk for, og lære seg at en trenger. Hvis ikke så blir jo det her et avfallsproblem i den andre enden, og da har du ikke løst noen ting. Det er viktig med et godt system på fryseren, og bra nok kapasitet. Vi har en fryser på 7 kvadrat, som vi trodde kanskje var liten, men den viste seg at det fungerer helt fint, for du bør ikke samle opp mer enn det uansett. Hvis en skal bruke grønnsaker fra primærprodusenter, så må en ta kontakt tidlig i sesongen og ha lagerkapasitet for grønnsaker for å få det til å fungere. Mens egg og knekkeegg, små og store egg, det er en enkel vare å håndtere i det systemet her. Vi opplever at elevene blir mer bevisste på at mat som er gått ut på dato kan være god mat. Ja. Vi tenker jo da at det er en bra måte å bruke denne ressursen på i bygdene. Det er ikke noe vits med superkjøkken her, lite utligger her. Vi opplever at det har vært veldig gunstig med kunnskap om mattrygghet og hygiene i prosjektgruppa, og at det er nyttig med erfaring i veiledning og samarbeid. Og så er det viktig å være tett på. Dette er ikke noe skrivebordsprosjekt. Nå er prosjektet ferdig. Men det serveres fortsatt klimasmart skolemat, og den er selvfinansierende og selvgående. Hun som arbeider som kokk, hun arbeider også som lærer i mat og helse. Og når jeg spurte hun her, hun tenkte at jeg skulle gå videre, da, så sa hun at ja, nei, nå hadde hun tenkt å ta med seg elevene på butikken og hente mat. Og det er jo sånt som gjør en prosjektleder varm om hjertet.
Det eneste vi ikke har fått gjennomført ennå, at vi skulle ha et avslutningsseminar. Og det vil vi ha både for å kunne fortelle litt bredere ut om prosjektet, men så vil vi også benytte anledningen til å ha undervisning både til elever og lærere, litt flere enn de som har vært involvert så langt. Og til det skal vi få hjelp av Fremtiden i våre hender, som kommer hit den 31. oktober. Og så bare helt kjapt til slutt. Vi opplever i mange prosjekt at vi har positive knoppskytinger, at folk blir inspirert av prosjekt som i gang, og det har vi opplevd også i det prosjektet her. Ja, det var det jeg hadde å si. Da det vel åpent for spørsmål. Strålende, takk skal du ha så langt, Liv Heide. Jeg vil bare si før vi tar spørsmål at i chatten så har vi lagt ut klimasatssøknaden fra Rissa, eller Indre Fosen som det er nå da, og også tilsagene på den søknaden fra Miljødirektoratet. Der er det mye, mye interessant informasjon å hente. Så det anbefaler å titte på. Så er det, vil jeg nå oppfordre flere til å stille spørsmål. Vi har greit med tid til å stille spørsmål til Liv Heide nå, så kjør på. Vi kan begynne med Charlotte Askim, som spør, ble det brukt noen form for digitale hjelpemidler eller teknologi i prosjektet? Nei, det gjorde det egentlig ikke. Jeg vet ikke hva du tenker på. Jeg kan noe ja. Det kan du eventuelt komme tilbake mer til hvis du vil etter hvert, men vi kan ta et spørsmål fra Paula, nå håper jeg sier det korrekt, Kapodistrias. Hei, veldig interessant. Det var litt skryt først. Jeg har et spørsmål om maten. Fikk ikke helt med meg om dere betalte eller ikke betalte for maten. Jo, det var da litt forskjellig mellom de to butikkene som jeg brukte. Den ene butikken fikk vi det gratis, og den andre butikken har vi betalt noe for maten. Og det at vi har betalt er at da har vi fått den ut før den gikk ut på dato. Og det har vært litt sånn i forhold til at foreldre skal være sikre på at det her ikke er noe dårlig mat. Da. Men det er jo, ja, om det har vært dagen etterpå, så hadde jo maten vært like god. Men i hvert fall, oppfølgingsspørsmål fra Paula. Hvor mye betalte dere? I den grad er det mulig å svare på det? Jo, vi betalte for ferskvaren. Altså der har vi fått prisreduksjon på 40%. 40%. Så er det en oppfølging fra Charlotte Askim som stilte spørsmål om dette med digitale hjelpemidler, om dere brukte noe av det. Altså hun presiserer i forbindelse med henting av mat, oppskrifter, skal vi se. Måling av matsvinn og så videre. Det var det jeg tenkte på, om dere brukte noen digitale hjelpemidler. Ja, sånn, vi har registrert det vi har hentet ut. Vi har registrert det vi har hentet ut, ja. Nettopp. Yes, da har jeg foreløpig ikke noen flere registrert svar. Jeg har et spørsmål selv her. Altså hvis jeg nå var en representant for en kommune som ønsker å gjøre noe tilsvarende prosjekt hos oss. Er det noen fallgrubbe eller noen ting du skulle ønske dere gjorde annerledes hvis du skulle gjort prosjektet om igjen? Er det noe som du kunne si som hjelper med å komme litt sånn fortere til den gode løsningen? Du nevnte litt grann om at dere var for snille i forhandlinger med butikken og sånt, men er det noen andre ting du vil trekke fram? Nei, altså det er jo det her som jeg synes at vi har strevet litt med og ikke kommet helt i mål med, det er det her med grønnsaker fra primærprodusenter da. Der er det jo, hvis du ligger i et område der det blir produsert grønnsaker, så er jo det et stort potensiale, men det krever litt mer da, for du må jo ha det her med lagerkapasitet og du må altså vi har vært i kontakt med produsenter og de er veldig positive hvis du bare tar kontakt tidlig i sesongen. De synes jo det er fælt at det er mye som blir kastet av som ikke er bra nok for å levere videre. Sånn at der er det et stort potensiale som kan brukes rundt omkring. Takk, så har vi et spørsmål fra Barbara Føgle.
I hvor stor grad ble foreldrene involvert i arbeidet? De ble ikke involvert i arbeidet, men de ble bare informert. Ja. Og de får jo blant annet så får jo de tilsendt, alle foreldre får menyen for eksempel da. Og så, som jeg sa, så sendte vi ut et informasjonsbrev om prosjektet, der vi også skrev en del om hva klimavennlig mat betyr. Har dere opplevd noen foreldre som har uttrykt skepsis? Nei, vi har ikke det. Men det var de elevene da, som syntes det hørte skummelt ut i starten. Ja. Ja. Ok, da har vi et spørsmål fra Solvor Stølevik. Hva er mattilsynets krav i forhold til bruk av datovarer? Altså så lenge nå har vi tatt varer som er på utløpsdag da, sånn at da er det ikke et problem, men ellers så er det jo at hvis det er best før, så er det jo ingen problem, men hvis det er siste forbruksdag, så vil sikkert noen mattilsyn synes det er litt problematisk da, men det kommer jo litt an på typen varer der, og at den må jo sjekke, må jo bruke sansene sine og sjekke varene hvis den er i tvil da. Charlotte Aschim spør, hva var den totale besparelsen av penger? Det har jeg ikke tall på. Nei. Fikk jeg det opp litt større? Men det er jo klart billigere råvarer enn hvis du skulle kjøpe deg inn gjennom vanlig innkjøpssystem. Da. Men jeg må selvsagt være bevisst dere, da. Du kan jo ikke ta indrefilet helt på seg, eller veldig, veldig dyre varer, da blir det jo... Så du må jo uansett være bevisst på prisen, selvsagt. Da har vi et spørsmål. Jeg minner om at vi setter pris på når jeg setter spørsmålet inn i spørsmålsfanen. Vi har et spørsmål i chatten her. Vi har Anne Persen spør, hva var mest ressurskrevende i prosjektet? Måling av matsvinnet, spørsmålstegn. Er dette gjennomførbart for alle skoler i Norge? Jeg vil si at det er gjennomførbart, for det som kanskje er mest arbeidskrevende, akkurat det med registrering og telling og alt sånt, og det trenger en ikke gjøre. Det er fordi at det er et prosjekt at vi må drive med det. Sånn at det å hente ut varer, i hvert fall sånn som det er her, da, at det er ikke noe omvei å kjøre inn i butikken og få en avtale om å hente ut varer, som merarbeidet sånn sett er ikke stort. Ok, fint. So far so good. Da takker vi til deg i denne omgang. Får eventuelt tid til flere spørsmål til deg også mot slutten, Liv Heide, men da er vi klar for neste innledning. Det er Sven Mo Bjørnson. Bjørnson er faggruppeleder for gjenvinning i Asker kommune. Og han skal fortelle litt om tiltak ut mot innbyggerne, blant annet i Asker, som går på å redusere matsvinn gjennom prosjektet Matvinn. Så da, Sven Mo Bjørnson, sier vi vær så god til deg. Takk for det. Da kan jeg sette i gang. Vi har altså kalt prosjektet Matvinn. Og jeg skal gå litt og inn på bakgrunnen for at vi gjorde det, altså i faggruppe gjenvinning, altså renovasjonen som dette er forankret her i Asker. Vi lagde nemlig en hovedplan gjenvinning i 2016 for de neste 7 årene. Og da gjorde vi først en analyse på hvilke tiltak vi kunne gjøre som ville gi best klimamessig gevinst av alle tenkelige tiltak innen avfall og gjenvinning. Og da kom dette med å redusere avfall naturlig nok høyest på klima- og fotavtrykk, og særlig med matkasting. Så da ble det vedtatt og et ganske hårete mål med å redusere matsvinn med 30% innen 2025. For å ha et nullpunkt så tok vi en såkalt plukkanalyse, hvor vi gikk gjennom både restavfall og matavfall fra noen utvalgte husstander,
og fant ut at vi har cirka hadde da høsten 2016 38,9 kilo matsvinn per innbygger. Og det skulle altså ned til 27 kilo per innbygger i 2025. Så da hadde vi et klart tiltak som var å gjennomføre matsvinnkampanje årlig. Vi hadde jo da planen ble lagt, ikke detaljert hvordan vi skulle gjøre det, men vi skulle holde trykket oppe gjennom hele planperioden. Så innledde vi et samarbeid med Framtiden I våre hender I 2017. Og satte I gang det vi kalte matvinnkampanjen I første omgang for kalenderåret 2017. Hvor vi hadde utstillinger på arrangementer. Vi har noe som heter Ombruksfestivalen, blant annet I Asker, hvor vi hadde en kokk som var til stede og lagde mat av utgåtte varer og restemat. Så hadde vi restematkurs I Kulturhuset og på en ungdomsklubb 3-4 ganger I 2017. Og vi hadde også valgt ut noen matvinfamilier, hvor vi rekrutterte en del familier som prøvde ut et opplegg for å redusere matkastingen og registrere hvor mye de kastet og gjøre tiltak mot det, så fulgte vi dem opp. Og vi har også workshop på skoler og på SFO, og fikk dette inn I undervisningen. Parallelt med det her så publiserte vi tips og triks via sosiale medier, både Facebook og Instagram og kommunens egen nettside. Så vi holdt trykket oppe samtidig som det var nasjonalt veldig høyt trykk på dette med matsvinn. Med forbrukerinspektørene og mange som satt fokus på det. Så vi fikk god drahjelp. Men litt mer konkret om arbeidet på skolene og SFO, så hadde vi en workshop for alle SFO-lederne. Og de matansvarlige på SFO da, med en kokkekamp som var basert på typiske rester. Og så var det 9. trinnet som vi valgte å gå inn på skolene. Og det startet som et pilotprosjekt på en skole høsten 2017. Og nå I 2018 så det tilbud til alle skolene. Og for å si litt om det så var det litt tungt å komme inn I skolen for å si det sånn. Asker en ganske stor organisasjon, kommunen. Har flere tusen ansatte, og det ikke så enkelt å komme I inngrep med den store undervisningssektoren, oppvekst, som det heter her. Så vi måtte prøve oss fram litt hvordan vi fikk I gang arbeidet mot skolene. Og det viste seg at det å ha en pilotskole var det som did the trick, for å si det sånn. Det gjorde at andre skoler så at dette var jo gøy og veldig nyttig undervisning, så da kom det flere som var interesserte å prøve ut opplegget. Så hadde vi også et tilbud til 6. klasse om gjesteundervisning I mat- og helsefaget. Og vi har også et tilbud til 1. til 4. trinn. Vi prøver ut en pilot på en skole. Så det går mye på å finne I hvilken alder det elevene mest mottakelige for dette, og hvilken undervisning passer best for de forskjellige trinnene. Men budskapet da, til skolene har gått veldig på, som vi hørte fra Indre Fosen, da, at det går på å fortelle om miljøkonsekvenser av å kaste mat, at vi transporterer maten lange veier, koster mye ressurser å lage maten og distribuere den, og så tilberede den, og så hvis den da blir kastet, så det åpenbart dårlig miljø. Det, og det ganske lett å få elever til å forstå.
Jeg skal bare spørre Sven om du kan ta justere litt grann på mikrofonen din. Altså, det litt, bare litt knittring. Vi hører deg godt, men det litt knittring. Så hvis du kan bare ta altså, stille den litt ned, så ser vi om det hjelper. Ja. Så det bare å fortsette videre. Ja, jeg kan ta den litt lenger bort fra munnen, tror jeg. Prøv der, du. Ja. Supert. Vær så god. Yes. Takk. Jo, vi parallelt med dette her så hadde vi artikler i lokale avisen Asker og Bærum Budstikke. Blant annet med disse matvinnfamiliene, unnskyld. Vi var som sagt mye ute på sosiale medier og på Instagram og Facebook. Og vi hadde også, det var veldig morsomt, vi fikk et innslag på God Morgen Norge på TV2 med elever fra en skole i Asker som var der sammen med TV-kokken og viste frem hva de hadde lært. Så innholdet på undervisningen, det har vært utviklet både av oss på faget på gjenvinning i kommunen og av fremtiden i våre hender. Så skal jeg si litt om utfordringene vi møtte på. Det var jo blant annet å få med innbyggerne på aktivitetene var ikke så enkelt i starten. Både matvinnfamilie og få folk på restematkursene. Så det krever en innsats for å få påmeldinger der. Det er viktig å være aktivt på. Både sosiale medier, hvor Asker kommune har veldig mange følgere, så vi har mange som er potensielt deltakere. Så det er bare å få dem til å melde seg. Og så var det som jeg nevnte, å komme inn i skolen. Det er veldig viktig å gripe det an riktig, at dette er et tilbud og ikke noe ekstra byrde. Fordi det første man møter ofte er at alle vil inn i skolen, sier de, med alt fra mobbeprogrammer til miljøvern. Så vi må presentere dette som et tilbud som skolen får. Så, og da er det også viktig å få en riktig kontaktperson. Det vi er så heldige å ha i Asker er en sånn, såkalt realfagkoordinator, så til og med vi har to, som hjelper oss å få dette inn med en realfagstilnærming. For det er en veldig satsing på realfag i Askerskolen. Så da har vi kommet inn som, å kalle det gjesteundervisning. Det var mye mer vellykket enn å bare ha workshop for og kompetanseutvikling av lærerne. Men vi kom altså inn og tok oss av undervisningen. Ja, så skal jeg si litt om suksesskriterier. Det er veldig viktig å ha gode konsulenter som er med på å drive kampanjen. Vi har hatt fremtiden i våre hender som vi har vært veldig fornøyd med. Hun, damen det er bildet av her, hun heter Astrid Bjerke og bor i Asker til og med, så hun har vi hatt veldig god kontakt med. Men det er i hvert fall en stor suksesskriterie å få noen som brenner for dette her. Vi har også folk i avdelingen hos oss som brenner veldig for å jobbe med dette, og da får vi et veldig godt samarbeid. For vi skal også være et bindeledd mellom denne konsulenten, fremtiden våre hender, og skolene og SFO. Så har det vært viktig å teste ut og prøve ut forskjellige aktiviteter. Prøve og feile, det er en god metode. Og finne ut det som passer best for oss. Vi er ikke eksperter på skolen, vi som jobber i faget på gjenvinning, men sammen med skolene har vi funnet noe som fungerer. Så litt tips til andre kommuner.
veldig viktig for oss i alle fall har vært å ha målene forankret i en plan. For en hovedplan i gjenvinning, som jeg nevnte innledningsvis, den ble vedtatt i kommunestyret. Det er en lang prosess og diskusjoner politisk, fordi politikerne fikk komme med sine innspill, og dermed, da den var vedtatt, så står den der og forplikter hele kommunen, ikke bare oss på renovasjon, selv om det er vi som driver planen, men den forplikter kommunen slik at vi kan gå til andre etater og si at her har kommunen lovt å redusere matsvinnet, hva kan vi få til sammen her? Så har det vært nyttig å søke om eksterne midler. Vi har jo tatt noe fra såkalte selvkostmidler på renovasjon. Men vi har også fått midler fra Klimasats. Der fikk vi 175 000 til dette prosjektet. Det var veldig kjærkomment. Man kan også søke fylkeskommunen i noen fylker. Så var det dette med å få inn engasjerte og kunnskapsrike konsulenter som utfører, hvis man ikke har kapasitet og kunnskap til å drive dette selv, så er det veldig nyttig å få inn noen som kan det. Så det vil jeg anbefale veldig sterkt. Og også få relevante aktører i kommunen til å snakke sammen. I alle fall i så store kommuner som Asker, så er det å jobbe tverrfaglig og tverretatlig, som det heter, det er en ganske tungt arbeide. Men når du først har fått etablert det, så funker det veldig godt. Da har denne realfagskoordinatorene også vært veldig gode å ha. De jobber veldig på tvers. Som sagt, å bruke sosiale medier og andre kommunikasjonskanaler. Å få innbyggerne med på laget. Få bevisstheten hos innbyggerne, for det er jo noe av vitsen. Vi lærer elevene dette her, sånn at de kan ta det med hjem. Men det er også mange andre innbyggere som har godt av å få vite at nå har Asker kommune trykk på dette med matsvinn. Så var vi jo veldig spent på om dette hjelper, da. Da gjorde vi en ny plukkanalyse, som jeg nevnte innledningsvis. Det gjorde vi nå på nyåret i 2018. Og vi pustet lettet ut da vi så at vi i hvert fall er på god vei. Vi fant da at vi har en nedgang fra 38,9 kilo til 36,7 kilo på innbygger. Så det er en nedgang på 5,7%. Som sagt skal vi ned 30%, så vi har et stykke igjen, men vi er godt i gang. Så vil jeg bare si kort litt om andre matsvinnprosjekter vi har. Vi har et samarbeid med et lokalt firma i Asker som heter Foodlist, som går på donasjon av overskuddsmat, hvor vi har litt sånn aktiviteter for hjemløse og vanskeligstilte i Asker, og da har vi prøvd å koble blant annet Kirkens Feltarbeid og Fretex og Frelsesarmeen opp mot mulige givere av overskuddsmat. Vi hadde et dialogmøte hvor vi inviterte både cateringfirma, dagligvarebutikker og restauranter, og representanter for veldedige organisasjoner. For å få dem til å snakke sammen. Det var allerede mye godt etablert når det gjaldt donasjon av overskuddsmat, men vi tror vi fikk i gang en del nye samtaler, dialoger og forhåpentligvis tiltak der. Så åpnet vi nå i høst noe som kalles Fellesskapet, på engelsk Community Fridge. På et nærmiljøsenter vi har ute i Heggedal, som er et lokalsenter i Asker. Heggedal Innbyggertorg heter det. Hvor vi får mat fra lokale kaféer, dagligvarer og til og med fra IKEA, som vi kan få satt inn i et kjøleskap som står inne på dette innbyggertorget. Hvor folk kan hente ut mat som er kommet inn i løpet av dagen. Vi har også mulighet til å hente fra innbyggere. Hittil har vi bare fått epler, men vi skal jobbe en del med det.
Vi ser at ungdom de som henter mest mat av ungdomsskole like nærheten. Så det vi veldig spent på hvordan det vil fungere over tid. Foreløpig det lovende. Så Asker også med på noe som heter Kutt Matsvinn 2020 sammen med Matvett, som NHOs organisasjon eller tiltak mot matkasting. Så vi har forpliktet oss til å kutte matsvinn i Asker kommunes egen virksomhet med 20% innen 2020. Der vi nå i gang med å jobbe med å få med sykehjemmene. Vi har også en del kantiner og skolekjøkken eller servering på skolene. Men vi begynner med sykehjemmene, så ser vi hvordan det sparker av gårde. Så da var jeg gjennom det jeg hadde å si første gang, så takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha, Sven. Da åpner vi for spørsmål til denne innledningen og til Sven Mo Bjørnsson. Husk å legge spørsmålene i spørsmålsfanen. Det også en, det glemte jeg å nevne i sted, det en avstemningsfunksjon her, sånn at hvis det dukker opp flere spørsmål underveis, og det noen dere har spesielt lyst til å høre svaret på, så kan jeg gjerne fremme det spørsmålet dere ønsker gi til høyre i en sånn avstemningsknapp der. Så vet dere det, da har vi et konkurranseelement inne i bildet også. Første spørsmål til Sven her Charlotte Aschim. Hva var den totale kostnadsrammen for disse prosjektene? Skal vi se. Ja, det virker som dere var veldig avhengig av manuell arbeidsinnsats, registreringer og målinger. Stemmer det? Det et spørsmål til deg, men jeg tror vi kan ta det først. Så jeg kan gjenta, hva var den totale kostnadsrammen for disse prosjektene? Og det virker som det var veldig avhengig av manuell arbeidsinnsats, registreringer og målinger. Stemmer det? Ja, altså, ta kostnaden først, så var det cirka 450.000 i 2017 som var rammen. Så var det vi ender opp med i 2018, vi ikke sikre på enda, men vi har satt der minst tilsvarende i år. Manuelt arbeid, ja, jeg vet ikke hva du tenker på om det plukkanalysene, så i høyeste grad manuelt arbeid, da hadde vi et konsulentfirma inne som gjorde det for oss. Det gjelder måling og veiing, det var jo hjemme hos matvinnfamiliene, så var det jo en del veiing av eget forbruk, ja. Så, men ellers var jeg litt usikker på hva som ble ment med spørsmålet. Ok, vi kan følge opp. Samme Charlotte Aschim har et spørsmål til her. Hvilke av tiltakene deres førte til størst reduksjon av matsvinn? Det nok vanskelig å si. De tiltakene jeg snakket mest om var jo på skolene, og det jo et langsiktig arbeid. Utover det så vet vi rett og slett ikke hva den reduksjonen vi målte på 5,7% nedgang, det jo et representativt utvalg for hele Asker kommunes befolkning. Og det har vi ikke kunnskap om det aktivitetene våre, eller om det den generelle bevisstheten nasjonalt på dette. Så det vet vi ikke nok om, faktisk. Da vil jeg si at i chatten her så ligger, så har vi lagt ut lenker til Asker kommunes nettside hvor de beskriver matsvinntiltak. Og i tillegg så ligger det også lenke til klimasatssøknaden på det prosjektet her, og også tilsagnet i chatten. Oppfordrer flere til å stille spørsmål. Jeg har et spørsmål selv her. Jeg lurer på,
når det gjelder det å drive fram disse prosjektene i Asker, i hvilken grad eller i hvor stor grad har dette vært politisk drevet, altså de folkevalgte som har drevet fram, eller har det vært mer fra fagavdelinger i kommunen som har drevet dette fram, slik du opplever det? Jeg opplevde begge dere. Jeg opplevde jo, som sagt, da hovedplanen ble gjennomført, at det var en stor tilslutning til alt som hadde med avfallsreduksjon å gjøre, og matsvinn generelt. Det sammenfalt vel litt med en økende bevissthet. Så politikerne la til og med inn for egen regning at vi skulle jobbe mot matsvinn i kommunens egne enheter. Så det tyder jo på veldig engasjement fra dem. Underveis har det vel bare vært stilltidende jubel. De har heia veldig på alle våre tiltak som går på alt fra ombruk til reduksjon av matsvinn. Men det er helt, det holder ikke med bare politikere som jubler, noen må gjøre jobben. Så det et viktig grep har jo vært å ha en ansatt, eller flere ansatte hos oss, som har jobbet spesielt med dette. Som i faget på gjenvinning, da. Og gradvis har kunnet koble seg opp mot den, blant annet den realfagskoordinatoren, og sammen fått et veldig engasjement. Fint. Det er fortsatt litt grann tid til å stille spørsmål, hvis det er noe mer dere lurer på. Jeg tror vi gjør det sånn at vi åpner for spørsmål også til Liv Heide nå, avslutningsvis. Så nå er det mulighet for å stille spørsmål til begge innlederne, hvis det er noe dere brenner inne med ennå. Kan du komme med en kommentar på et spørsmål du fikk i stad? Det kan du, vær så god. Ja, fordi at jeg fikk spørsmål om det var gjennomført for alle det her, gjennomførbart for alle. Og det er klart at det krever jo en innsats i starten, og det er jo det som er så bra med å kunne ha et sånt prosjekt, at da kan du få gjort alle de tilpasningene du trenger i løpet av prosjektet, og så blir det selvgående etterpå. Men det vil si at det krever en innsats, absolutt, i starten. Fint, da gir vi dere litt grann mer tid, men ellers så kan vi begynne å gå inn for landing også. Jeg vil bare minne om, mens vi eventuelt venter på flere spørsmål her, at vi har en Facebook-gruppe som heter Lokalt klimaarbeid. De av dere som deltar på webinaret som ikke er med i den gruppa, vil jeg anbefale å melde dere inn i den. Der blir det lagt ut og delt ganske mye interessant informasjon, så den er verdt å delta i. Så er det igjen denne veilederen som Miljødirektoratet har publisert, som gir tips og råd, praktiske tips og råd, hvis du vil gjennomføre tiltak innenfor klimamelding, mat og matsvinn i din kommune. Den skal være praktisk og matnyttig, så den anbefaler jeg alle å se på. Og så får jeg spørsmål her fra Paula om vi kan dele link til gruppen på Facebook. Det skal vi gjøre. Nå har vi fått inn et spørsmål til her, så da, det går til begge, så da kan vi starte med Liv Heide. Så tar vi eventuelt kommentar fra Sven etterpå. Og det er fra Charlotte Askim. Til dere begge. Har dere sett til utlandet for inspirasjon? Også en tilleggsspørsmål da. Implementering av teknologi i større grad? Spørsmålstegn. Ja, jeg opplever at det er to forskjellige spørsmål. Først om dere har hentet inspirasjon fra andre land. Og da spørsmål nummer to. Vil det være aktuelt å implementere ulik teknologi, altså digitale løsninger, i større grad fremover? Kan du begynne med inspirasjonsbiten, Liv Heide?
Ja, litt. Altså, jeg har jo sett skoler litt til Danmark og København i forhold til det med bruk av varer fra butikker, da. Ja. Så litt, kan jeg si. Ja. Kan jo følge opp med Sven med hensyn til teknologi og det å bruke plattformer som folk bruker fryktelig mye hver dag. Det noe dere har implementert som en del av prosjektet eller tenker å gjøre i større grad? Ja, jeg ble usikker på hvilke plattformer du tenker på, men som sagt så Facebook den vi bruker aller mest, ja. Ja. Men ellers så har vi den vi bruker aller mest til renovasjonen er en sånn app som heter Min Renovasjon, men foreløpig så har vi ikke noe spesielt der om dette temaet. Men det var litt det digitale verktøy, altså det vi gjør i Asker, det at vi har innført veiing på renovasjonsbilene, at hver eneste matavfallbeholder blir veid. Det er tanken at vi kanskje kan se litt i fremtiden, gjøre noen analyser på hvor mye mat som kastes og sånn på litt sånn big data basis, men det ligger litt frem i tiden, men vi har i hvert fall gjort oss klare til å implementere det. Så, takk. Da kan vi følge opp med et spørsmål fra Anne Persen. Hun lurer på hvilke rutiner og tiltak etter at prosjektene er gjennomført blir ført videre for å kontinuerlig jobbe med matsvinn. Altså hvilke rutiner og tiltak fra som en del av disse prosjektene kommer dere til å videreføre som en del av det ordinære arbeidet med matsvinn fremover? Hvis jeg skjønner. Ja, jeg... spørsmålet. Sven, vil du starte? Ja, det kan jeg godt, for det er helt klart at vi gjennom et sånt prosjekt så lærer vi veldig mye. Det er litt derfor vi både har ekstern konsulent, men også satset veldig på egne krefter, sånn at vi tilegner oss kunnskap her, både hos oss i faggruppe gjenvinning og hos realfagskoordinator og i skolene. Så forhåpentligvis vil skolen selv, som vi hørte på fra Fosen, selv implementere dette om vi ikke har samme trykket. Men jeg er helt sikker på at vi vil ha trykk på dette fremover som en del av den ordinære driften, fordi vi skal for det første nå disse målene, og vi skal drive med avfallsreduksjon. Kildesortering og sånn er vi blitt ganske flinke til. Men nå er det avfallsreduksjon som står i høysetet. Mm. Jeg har, vi kan fortsette litt med deg, Sven, for Paula Capodistrias spør, hva er deres erfaring med å bruke Foodlist, for eksempel? Virker det bra? Hjelper organisasjoner eller butikker med logistikken? Ja, det for det første erfaringene er veldig gode. Det er veldig godt å ha et lite fagmiljø da, i Asker med såpass kompetente folk som Foodlist og fremtiden vår hjemme lokalt representert. Og de har hjulpet oss masse med det praktiske rundt dette kjøleskapet Foodlist og tatt en god del av jobben med å få etablert alt det praktiske rundt det. Så og det lokale næringslivet bidrar en del med å stille mat til rådighet, men vi må nok finne gode måter å hente inn maten til dette kjøleskapet på. Så Tale Torjussen sier først takk til begge to for deling av viktige og spennende prosjekter. Også et spørsmål til Sven. Gjorde dere plukkanalyser på matsvinn i både restavfallet og matavfallet? Ja, det ble kanskje borte i mikrofonstøyen. Det gjorde vi definitivt, for det er mye mat som havner i restavfallet.
Så da analyserte vi hva som var spisbart mat, både restavfall og matavfall. Ja. Da kan jeg jo først spørre Liv om det er noe du ønsker å supplere på før jeg eventuelt går inn for landing her. Vi har fortsatt tid til det hvis du ønsker det. Ja, nei, det var jo i forhold til det med rutiner og sånn som vi fortsetter med da. Om vi jo fortsetter med å hente ut varer til å lage skolemåltider på den største skolen, og vi skal og de er selvgående, så de gjør det her nå for egen maskin. Så fra administrasjonens side, så kommer vi nå til å ha fokus på de andre skolene og ha et prosjekt der med å få innført det på flere skoler. Og bare med enig med Sven da, at det er jo veldig lærerikt å drive på en sånn type prosjekt. En lærer veldig mye underveis, som en jo må sørge for å få brukt i videre prosjekt. Fint. Da er klokka 4-5 på 11, og vi kan gå inn for landing her. Tusen takk til dere som innledet og delte kunnskap. Og tusen takk til dere som følte webinaret også. Jeg minner igjen da om Facebook-gruppa vår. Nå er det lagt ut i chatten her, lenket til den. Send gjerne forespørsel om å bli med i den. Og så vil jeg bare minne om at oversikt over kommende webinarer ligger på miljøkommune.no. Der ligger også snart opptak av dette webinaret og de presentasjonene som ble holdt i dag. Vi legger også ut der lenke til den veilederen som jeg har reklamert for noen ganger i løpet av webinaret. Neste webinar er allerede neste tirsdag, den 23. oktober. Da er tema effektiv klimakommunikasjon. Og der håper jeg vi ser flere av dere igjen. Og da gjenstår egentlig bare å si takk for oss og takk for i dag og ha en god tirsdag videre.